Kjære venner, tusen takk for introduksjonen, må jeg si. Det veldig hyggelig å få lov til å være her. Jeg har lagt merke til at det flere av talerne som har fått sånne buttons med en stor L på. Læring, regner med det står på. Jeg har i dag tatt initiativet til en ny kampanje, som jeg skal trykke opp og gi blant annet til statsministeren. Det basert på 80-tallskampanjen «Ikke mobb kameraten min». Så jeg tenkte den skulle hete ikke ert statsråden min, så dere vil få den delt ut etter møteslutt. Jeg må si, det veldig godt å komme i gang årskonferansen, at nå den her faktisk. For det, vi har jo, NHO har jo virkelig ladet opp til årets årskonferanse. Kristin Skogen Lund, hun startet før jul, og da startet hun med barnehagepolitikk, med læring i barnehagen og obligatorisk barnehage. Så tok hun heldigvis pause i julaften og første juledag, det var jeg glad for, men da mente hun at hun hadde hatt fri lenge nok, så braket det løs igjen med prestasjonslønn til lærere, mer arbeidsrettet utdanning, nytt praksisløp i yrkesfagene, for å nevne noe. Så det selvfølgelig sånn at når man drar til og skaper debatt, så får man også litt kjeft. Og jeg må innrømme at jeg ikke enig med NHO i ett og alt, men jeg har likevel lyst til å benytte anledningen til å si kjempebra NHO. Og veldig bra, Kristin. Jeg synes det er et så utrolig bra kvalitetstegn at vi har et næringsliv i Norge som er opptatt av rammebetingelser i ordets aller bredeste forstand, som skjønner at jo, det viktig med skatter og avgifter, det viktig med reguleringer, men hvis vi skal virkelig sikre kunnskapsnasjonen Norge og næringslivet Norge, så må vi investere i mennesker, kunnskap og kompetanse. For å si det med en tidligere taler, vi må satse på mennesker, ikke bare milliarder. Det i år 200 år siden vi fikk grunnloven vår. Det litt interessant om man ser på historien, for da vil man også se at det første universitetet vårt, det 203 år gammelt. Det kongelige Frederiks universitet, det ble opprettet i 1811. Hvorfor det? Jo, for den selvstendige nasjon selvfølgelig måtte ha et sentrum for læring. Kunnskapsdepartementet, eller det første departementet som det het ved opprettelsen, også 200 år i år. Og det sier noe om hvor intimt knyttet sammen kunnskapsnasjonen Norge har vært med nasjonen Norge. Hvis vi ser på historien, så ser vi tydelig hvordan satsingen på kunnskap har gått hånd i hånd med utbygging av demokratiet og utbyggingen av velferdssamfunnet vårt. Det var kunnskapsnasjonen Norge som temmet fossefallene og skapte grunnlaget for det norske industrieventyret. Ingeniører, fagarbeidere, investorer. Det var kunnskapsnasjonen Norge som tok seg fra et fattig land i utkanten av Europa til å være et land som fortsatt ligger i utkanten av Europa, men som et rikt land som topper verdensstatistikker. Det var kunnskapsnasjonen Norge som klarte å utnytte olje- og gassressursene og la grunnlaget for oljeeventyret. Det verdt å tenke på i dag at for en fattig nasjon som var avhengig av å komme seg opp, så var kunnskap løsningen. Og kunnskap, det også løsningen for det rike landet vi i dag. Vi jo et land i dag som ikke først og fremst sliter med mangel på penger, men som kanskje har en utfordring hvis vi blir for selvtilfredse. Hvis vi hviler på laurbærene, hvis vi tenker at ja, men det ordner seg nok, vi har jo olje og gass, eller hvis vi begynner å mene at middels, det bra nok. For et rikt land som Norge så det fortsatt kunnskap som løsningen. Hvis vi skal takle eldrebølgen, hvis vi skal kurere flere sykdommer, hvis vi skal sikre en bærekraftig velferdsstat, hvis vi skal overvinne klimaendringene, sikre framtidens arbeidsplasser, så handler det om kunnskap og kompetanse. Fra barnehage, skole og høyere utdanning og over til næringslivet og offentlig sektor. Regjeringens visjon, det at vi skal ha en skole som gir muligheter for alle. Det betyr at vi også skal ha et utdanningssystem som inspirerer og gir muligheten til å skape norske merkevarer.
Jeg fant en fin historie, den riktig nok fra Sverige, men jeg synes det en god inspiration allikevel. Det handler om en liten pludd, en 5-6-åring i Småland i Sverige. Han kjøper 100 esker fyrstikker for 88 øre, så deler han opp pakken, og så solgte han de enkeltvis for 3, 4 eller 5 øre stykke. Det var jo både matematikkunnskap og næringsvett i praksis. Så noen år senere så ble han av en av professorene på Handelshøyskolen introdusert for logistikk og tanken om at hvis du skal klare å få varen fram til kunden på kortest mulig tid, så krever det litt tankearbeid. Det gjorde at den da 17 år gamle gutten startet IKEA. Og i dag så heter det seg at 1 av 10 europeiske barn unnfanget i en IKEA-seng. Og så en del av dere begynte å tenke om sånn, gjelder det oss? Det er jo interessant. 1 av 10 barn. Og så hvis vi tar med IKEA-sofaer og kjøkkenbord, så blir det sannsynligvis enda mer. Men uansett, så jo det et fantastisk eksempel på at kunnskap lønner seg. God logistikk bra, og barnefødsler bra for hele samfunnet. Og så poenget at vi finner hundrevis, helt sikkert tusenvis av sånne historier også i Norge. Vi trenger et utdanningssystem som kan legge grunnlaget for å heie fram fremtidens suksesshistorier. Men det krever også at vi har en mentalitet som sier at hvis vi ønsker å være best, så må vi også ville bli best. Det var også kunnskap som lønner seg, og det viktig. Men enda viktigere, mener jeg, det at kunnskapen har en enorm sosial gevinst. Kunnskap det avgjørende for folkestyret, det avgjørende for en levende offentlighet. Kunnskap det frigjør, for å si det veldig enkelt. Jeg for både handlingsplaner og overføringer og velferdsordninger og alle disse tingene her. Men hvis vi som samfunn skal klare å oppfylle det ene store løftet vi gir til 60 000 seksåringer som begynner på skolen, hvis vi skal klare å oppfylle det løftet om at etter 10 års skolegang så skal du ha fått med deg det du trenger for resten av livet, da det bare en ting vi kan investere i, og det kunnskap og utdanning. Mye viktigere enn alt annet vi gjør, jeg sier ikke at vi skal slutte å gjøre det, men mye viktigere enn alt annet vi gjør, for sosial utjevning, for rettferdighet, for like muligheter for alle, å fremheve og løfte opp kunnskap. Og det kan faktisk bare en kunnskapsnasjon på hogget gjøre. Så har vi et godt utgangspunkt. Det skjer veldig mye bra i utdanningssystemet i Norge. Vi har skoler, barnehager, høyere utdanningsinstitusjoner som har mange styrker. Som land så har vi ressurser å ta av, og det gjøres veldig mye imponerende arbeid. Men vi kan og må fortsatt bli bedre. Og da skal vi starte med barnehagene. Vi skal starte med en barnehage som fortsatt skal være et sted hvor du kan finne det myke fanget å krype opp i. Men som også skal være en arena for læring. Barnehagen en del av kunnskapssamfunnet, og det på tide at vi behandler barnehagene også som det, gjennom å investere enda mer i bedre kvalitet i barnehagen. Så skal vi fortsette i skolen. Der skal vi starte tidlig med grunnleggende ferdigheter, og så skal vi gjøre vårt, alle sammen, men særlig fra politisk hold, for å heve statusen til en av våre aller viktigste yrkesgrupper, nemlig lærerne. Livslang læring har vi snakket om i dag. Livslang læring, det må være like naturlig i skolen som i læringslivet. Så trenger vi en ny realfagsstrategi. Og den kan ikke bli liggende i en skuff. En del av det tror jeg også at vi trenger en ny realfagskultur. Vi må ha en kultur som heier fram realfagsheltene. Det bra at man flink til å gå på ski, det bra at man flink til å synge, men kan det ikke være like bra at man flink i matematikk, i naturfag, i forskning? Og da kan vi starte med å si at det finns ingen som mattenørder, det finns bare potentielle realfagshelter. Og så må vi... Og så må vi gjenreise respekten for yrkesfagene. Fordi gode fagarbeidere, de kunnskapsnasjonen Norges hender. Og grunnen til at norske fagarbeidere så bra, fordi de kan bidra med veldig mye bra fra hodet også.
Da må vi ha et yrkesfag, yrkesfagslinjer som relevante, hvor man må selvfølgelig ha teori for de fleste, men teorien må være relevant for yrkesfaget man har valgt, og den må være relevant for yrkeslivet. Generelt så må vi koble arbeidslivet tettere på utdanningssystemet. Ikke bare i høyere utdanning, men gjennom hele skoleløpet. Og vi må bygge videre på arbeidslivet som en av våre aller fremste læringsarenaer, selv om det ikke det som gir de største overskriftene i avisene. Fordi arbeidslivet ikke slutten på utdannelsen, men en fortsettelse. Og så må vi stille krav til høyere utdanningssystemet vårt. Vi må stille krav til alle og til hverandre, men vi må stille krav til høyere utdanningssystemet. Om kvalitet, om relevans og om innhold. Strukturen i høyere utdanning, den må følge av kvalitetskravene vi stiller, ikke omvendt. Det utgangspunktet. Alt i alt så dette en satsing på å videreføre kunnskapsnasjonen Norge. Og det nødvendig, for vi kan ikke sitte stille når resten av verden har begynt å løpe. De sier at man lærer så lenge man lever. Jeg tror faktisk man bare lever så lenge man lærer. Takk for oppmerksomheten.